Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Endelig er de på plass, de tre råeste gutta på eteren noensinne! Radioresepsjonen! Ja, det er selvfølgelig overdrivet, men det er sikkert noen der ute, kanskje litt yngre folk som kanskje ikke har hørt så mye på radio, som syns at vi er de råeste som har skjedd dem rent radiomessig i hele deres liv. Tror du ikke det? Jeg kan jo bare fortelle dem en gang at Petre har en historie med å levere de aller råeste programskikkelsene gjennom tidene. Faktisk. Altså her i Norge da, vel? Ja, her i Norge, ja. Det har vært så mye bra som har produsert her, så det er ikke noen grunn til å slutte å høre på. Tenk på XL, Espen Thoresen. Irma Thusen med Barbara Jahn og Kari Slottsveen, som senere har slått seg på og blitt megakjendis. Vi skal også ha Thomas Numme startet sin karriere her i P3, Holger Nilsens metode. Guri Solberg var her en lang periode. Ja, det er altså så, det er en talentfabrikk. Jeg synes ikke Herman så holdt på, vet du, på ettermiddagen. Han har ikke blitt så kjent. Han var rå, ingen vet hvem han er. Det var før min tid, før jeg begynte å høre på radio. Sorry, Asman, det der er ikke et program man husker. Men Radio 1 er også, fosteret mange. Stein Jonsen, som nå leder Sannhetens øyeblikk på TV Norge. Ja, det er sant. Jørgen Slips, som nå er i en sånn radiosenior. Hun svensken som har blitt sparket på det her og både der. Madeleine Cederström, ja, riktig. Ja, Radio 1 har også vært en talentfabrikk. Ikke i så stor grad. Det hører man nå han snakker om. Ja, men du skjønner hva jeg mener. Ja, ja. Rune Dahl. Ja vel, Rune Dahl. Han jobber i Radio Norge nå. Fortsatt radio. Det er vi jo da. Ja. Nei, men det er i hvert fall utrolig hyggelig for oss å være her hos deg, eller være der du er, kjære lytter og kjære venn. Takk for at du hører på Radioresepsjonen. Vi glemmer ofte å takke. Vi sier vi er her der du er. Ja, her er vi, der er du. Hvis vi skulle fått et dyrt reklamebyrå til å lage en profilkampanje for oss, så ville slagordet vært noe sånt som det. Ja, her er vi, der er du. Velkommen til Radioresepsjonen. Tore Sagen, du er rank og flott som vanlig. En av Norges peneste gutter, som jeg liker å kalle meg. Beskjedent nok. Ja, hei, hallo. Du er ganske pen, altså. Bjørte, hva pleier du å kalle deg? En av Norges eldste. Ja. Det er jo heller ikke sant. Nei. Jeg vet om flere som er eldre enn deg, blant annet... Christian Borsch, han er eldre enn deg. Jeg kaller meg ikke Norges tjukkeste, for det vet jeg at jeg ikke er. Det stemmer ikke. Nei, det stemmer ikke. Men du er en av Norges sterkeste, tror jeg. Det er hyggelig. Nei, det tror ikke jeg, faktisk. Det er hyggelig å høre. Det er flere toppidrettsutøvere som hadde tatt deg det ene og andre. Da tenker jeg på idrettsgrener. Så kult. Vi begynte med Monté og deres nydelige Isle of Now, og det skal bli mer veldig fin musikk utover i denne sendingen, frem til klokka blir 12. Det er Steiner som har tatt med seg sine plater i dag. Stemmer, singlebunken min. Ja. Og den er så høy, og mørk. Du likevel velger de samme låtene, nesten de samme låtene hver eneste dag. Det er litt merkelig, siden jeg har så mye singler. Ja, det er tydeligvis ikke så mange singler som du har skrytet av utgangspunktet, da. Derfor du må spille dem om igjen. Nei, i dag så skal vi ha radioresepsjons tips og triks. Å, kjøss meg, det er noe av det absolutt kuleste jeg vet om her i Radioresepsjonen, for da lærer man ting samtidig som det er underholdende og til tider også morsomt. Jeg ville nok ikke kjøsse deg, for det ville vært en slags forspill til incest. Ja, men jeg kunne kjøsse deg. Du kunne kjøsse meg når som helst. Ja. Har du tips eller triks, så send det til 1987, kodord er resepsjon, eller bruk e-post rr@nrk.no. Kan bare legge til at det er også stavmikser i dag. Jeg har blandet ingredienser i dag, og da jeg kom inn i studio med min blanding fra stavmikseren, så var Tore litt sånn ironisk og spurte, ja, det er vel helmelk, lettmelk og fløte du har blandet i dag, men det er det ikke. Jeg har blandet tre ekte, selvstendige ingredienser sammen, og den som klarer det gjette færrest, blir skutt med landsbymodus. Ja, altså flerskuddsmodus kommer flere kuler samtidig. Det er ikke noe mer fokus på. Kan vi begynne å si yrkeskolemodus snart? Er det lov? Ja, det da har folk si nesten noe. Glemt at det var en yrkeskole det hele skjedde på den gang, den dagen i Finland, men vi kan holde vi på. Vi kan eventuelt ha en poll på det. Ta en poll på det. Vi skal høre en av rockhistoriens koseligste og fineste rockelåter. Dette er Kiss, Crazy, Crazy Nights. Jeg ville vente litt med det, og så spille datarock først, men nå har du jo da i hvert fall dreppet hva som kommer etter den. Ja, du vet hva jeg mener om den sangen også. Vi skal høre datarock. Give it up. Du hører på P3.
Datarock var det, Give It Up. Og nå er det bare å glede seg, for snart skal vi spille Kiss med Crazy Crazy Nights, en av de flotteste rockesangene i rockehistorien. Jeg må bare supplere litt med den lista med personligheter som har kommet fra P3 og gjort stor karriere. Vi har fått påpakning, da vi har glemt å si mennesker eller personligheter som Trine Grung, Rune Nilsson, Marte Stokstad, for å nevne tre til. Ok, jeg kan også grave opp et par til, altså det er mulig. Prøv. Jeg trenger litt tid, faktisk. Ja. Finn Bjelke. Film Bjelke? Nei, Finn Bjelke. Anne Katt. Ja. Men jeg har ikke, altså, Petre fant ikke Anne Katt. Anne Katt var noe før hun var på Petre i herreavdelingen. Okay. Dette her er nostalgi. Vi kan lage et nostalgiprogram på AM-båndet. Jeg synes det burde hette Nostalgia. Jeg liker så godt det er et program som heter det. Akkurat, ja, akkurat. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer. Du har igjen opplevd noe voldsomme greier, Steinar. Altså, det er mye som har skjedd meg. Jeg kan begynne med at jeg var hos tannlegen i går! Ja da, endelig, etter 100 år. Nei, jeg vet ikke, det er vel kanskje en 8, kanskje 9 år siden jeg var hos tannlegen. I år 2000 vil det bli da. Det er ikke tannlegeskrek. Nei, ikke det helt tatt. Ikke det helt tatt. Jeg må si, jeg er lei meg for at jeg ikke går oftere til tannlegen, for jeg er litt sånn masochistisk anlagt. Mm. Jeg liker når tannlegen river og sliter i tannsteinen min, og det blør, og jeg må spytte blod og tannsteinen. Jeg synes det er deilig, og synes det er gøy. Men null! Hull! Null! Hull! Null! Hull! Null! Null! jeg har aldri hatt hull, og hadde heller ikke denne gangen. Og det beviser bare at hvis man har en gjennomsnittlig god tannhygiene, slik jeg har, ja, så trenger man ikke gå på til tannlegen på 8 år. Nei, men hender det at du går og legger deg eller må haste til jobben uten å pusse tennene, eller er du, som noen pleier å si, nazi på det området? Jeg er litt nynazistisk på akkurat det feltet der. Jeg pusser alltid tenner både morgen og kveld. Ja, jeg er helt enig. Kanskje også på dagtid. Jeg er ikke ferdig med spørsmålet. Nei, nei. Unnskyld. Hender det at du spiser karameller eller drops etter at du har lagt... Jeg er glad vi fikk med det spørsmålet. jeg prøver jo å holde diabetes 2 på en armlengdes avstand, ja, og da er det ikke noe særlig lurt å spise karameller og drops etter at man har pusset tenner. Så diabetes er så storm imot deg, for å si det sånn? Altså, jeg sitter inne i en, la oss si sånn, jeg sitter inne i en liten ubåt, sånn klokke, vet du. Ja. Det blir senket lenger og lenger ned, og jeg kjenner trykket bare nærmere, men jeg klarer å holde det på armlengdes avstand. Og trykket, det er et bilde på diabetes 2. Ja, altså havet rundt som presser på denne lille klokken. Mm. Men du pleier å ha en liten bolle liggende på nattbordet ditt, har du ikke det når du går til sengs? Hva slags retorisk tullespørsmål var det? Nei, jeg har ikke noen bolle som ligger på nattbordet og venter på meg til at jeg har pusset tennene. Hvis du hadde hatt en bolle der, hva ville du hatt til den? Ja, da ville jeg hatt rosiner. Vanlige rosiner. Ok. Men null hull altså. Og en annen ting, jeg må bare nevne dette også. I dag tidlig så fikk jeg et hjertelig gjensyn med min venninne i vinduet. Nei! Jo! Vinduet er tilbake. Min nakne venninne i vinduet, som ikke nødvendigvis vet at jeg ser henne. Dessverre så fikk jeg bare se henne i halvfigur i dag, eller altså fra siden. Fordi hun hadde bare... Ja, jeg fikk ikke akkurat det hun åpnet gardinene. Men det, nå vet jeg hvor hun står opp. Det er 7:45. Noterte tidspunktet. Jeg stoppet, gikk tilbake igjen. Faktisk, jeg beklager det. Det burde jeg ikke delt. Utifra hva du har sett på denne relativt gode avstanden det er opp til vinduet, vil du anslå at kvinnen er i målgruppen til radiokanalen P3? Det er vanskelig å se på et menneske om, altså det at man er mellom for eksempel 15 og 40, det går an å se. Men om hva slags radiokanal de hører på, det er vanskelig. Ja, nå tenker ikke jeg på å anslå noe, altså å gå noe ytterligere inn i hva du leser ut av, hvordan hun ser ut i forhold til hva slags radio hun hører på, men virker hun som hun er i alderen som skal høre på vår radiostasjon? Ja, svarer jeg ja. Akkurat. Oi, så så da spørs det da, om hun har hørt denne lille praten, eller om hun ikke har hørt den. Skal vi avtale klokkeslett i morgen, hvis hun hører på... Hvis hun står opp 7:55, 8 i morgen... Det er noen helgedag i morgen. Ja. Ja, du står ikke opp 7:55. Jeg kommer nok ikke, altså jeg er ikke så gæren at jeg går ut på en helgedag og står og kikker inn i vinduet til nakne damer. Gæren. Nei, så gæren. Det er, altså, jeg understreker dette, at når jeg ser nakne damer i vinduet, så er det en tilfeldighet. Kan ikke si sin helgedag i morgen, så sier klokken 10 da.
halv 11 da. Jeg vil ikke avtale noe med denne nakne damen. Jeg ønsker ikke å gå inn i et slags sånn platonisk nakenhetsforhold. Nei, ok, nok om meg. Mye har skjedd i mitt liv, men Tore, du har sikkert opplevd også mange rå ting. Ja, utover at jeg spiste pizza i går, så hadde jeg en meget spesiell opplevelse da jeg kjørte hjem fra jobben. Du knipse for det pizzaspisingen? Nei, for nå har det vært innmari mye knipsing i løpet av de siste 24 timene. Så da vil jeg bare si at jeg hørte på Dagsnytt, og etter vignetten hadde kommet, og vedkommende hadde sagt at nå var Dagsnytt i gang, så var det noe radioteater, framtidsfilmaktig over, at de fortalte at de hadde funnet The Missing Link. Ja, eller de har funnet The Link. Ja, The Link. Ja, de har funnet The Missing Link, derfor kaller vi det nå The Link fra nå av. Og det synes jeg var veldig fascinerende. Følte jeg var, for første gang i mitt liv hørte jeg en ordentlig nyhet. Mm. Det var den eneste ordentlige nyheten jeg har hørt noensinne. 47 millioner år gammel Berthe, og vanskelig for meg å anslå om hun hadde vært søt eller attraktiv, hvis jeg hadde også hadde vært 47 millioner litt, år gammel. Litt for lang hale. Liten og lett, så det nett, nett jente. Ja. Litt for lang hale for min smak, synes jeg, selv om jeg kan like jente med litt grann haledanse. Ja, faktisk. Ja. Men så gøy at du fikk den opplevelsen, at du følte at du var i en slags science fiction film. Ja, jeg følte at jeg var litt i en slags sånn Orson Welles-aktig radioteater-hørespill. Ja, det hørtes som en tullenyhet, men det var egentlig den beste nyheten av de alle. Ja, jeg synes det er helt, fantastisk. At, altså, den Ida er det vel den 47 år gamle jenta heter? Ja, det heter noe Rexus Texas, mener jeg da. Ja. Tyrannosaurus Rexus, eller noe sånt. Nå er det noe mer... Altså, hun skal bo bare et par steinkast fra der hvor jeg bor. Nei, er det kødd? Nei, nei, det er du ikke. Du skal jo bo på der borte på Botanisk Hage, vet du. Fantastisk. Ja. Nei, hvor mange steinkast skal Ida bo fra der du bor? Litt flere. Ja, det er noen flere, ja. Hvor mange var det fra deg, sa du? Nei, et par, tre. Ah, ja. Nei, jeg tror du har skapt inn 20 ganske gode steinkast. Ja. Jeg tipper jeg klarer det på en 4-5 steinkast. Ja. Bjørte, hva har du opplevd? Jeg spiste sushi i går, og så støvsugde jeg leiligheten, og da kom jeg i... vet du, held over noen vektermanualer som lå under sengen min. De har ligget der ganske lenge. Ja, de ble sugt rett inn? Nei, de er alt for tunge. Det er litt små manualer. Ja, nei, det så kraftig støvsuget har jeg ikke. Men så jeg støvsugde manualene, så da tenker jeg, ok, nå så det så ren og fin ut, for de var skikkelig nedstøver. Så jeg løftet de et par-tre ganger og holdt på litt sånn. Du har... Tror ikke du kan se det allerede i dag. Det er ikke fare for at du må gå til innkjøp av en ny kleskolleksjon. Nei, det er ikke noe... Nei, du har uansett nesten bare stretch-klær, så det spiller en stor roll. Ja, men for noen høydepunkter da. Har du mer? Nei, dette var toppen av det. Tror det holder massevis. Ja, jeg tror jeg også. Jeg tror vi er alle mette og litt slitne. Vi skal ta en musikalsk pause med da en av de flotteste rockesangene i rockhistorien. Det er Kiss, Crazy Crazy Nights. Du hører på P3. Aha! Eller Mags, Paul og Morty med låta Foot of the Mountain i radioresepsjonen på P3. Og man kan jo si så mye, jeg har ikke tenkt på det tidligere, men kanskje det er hele poenget bak titlen på dette bandet, at det var en veldig god idé. Ja. Aha, ja. Men visste du... Tenkte jeg hvor mange radiopratere som har snakket om det navnet? Det jeg lurte på. Men tror du noen har sagt nettopp det som jeg sa nå, at nå skjønner jeg hvorfor det heter Aha, fordi det er en veldig god idé. Men fun fact, var du klar over det at det var et norsk band fra før av et norsk jazzorkester som het Aha, som måtte da... De måtte vike, ja. De het Aha før Aha. Vi kunne, etter at vi måtte skifte noen, kan det hete Buhu. Jeg tror ikke noe av dette blitt sagt tidligere, selv om dette er i et jævlig populært band, altså. Ja. Nå har vi jo vi har begynt å nevne eller vi begynte tidlig i denne sendingen å nevne profiler, altså store kjente kjendiser som har begynt sin karriere her i NRK P3. Det var et veldig betent tema på en måte, for folk ble veldig sinte fordi vi utlatt noen. Vi har ikke utlatt noen, vi bare tenkte vi skulle spre det som aske utover hele sendingen. Petter Skjerven, Kristoffer Schau selvfølgelig. Johan Golden. Ja. Mm. Atle Antonsen. Ja. Alle de der. Espen Thoresen, vær så god. Ja, det sa du. En av de første vi sa. Håse, Howard. Ja. Nå kommer jeg snart ikke på flere. Nei, det kan ikke være noe særlig flere nå, ass. Ja, det er noen, men ingen nevnt, eller noen nevnt, ingen glemt. Nei, ikke sant. Hvordan sier det? Marius Møller, men han startet jo ikke karrieren sin her. Ja, men han... Nei. Nei, du må starte karrieren din her, skal det være vits, ass. Ja. Nå startet vel Espen Thoresen som flymekaniker, ass, så det gjelder heller ikke. Nå starter vel også Kristoffer og Alexander Schau i Blindeforbundets radio. Ja. Nei, tar jeg feil nå? Ja, nei, det er mulig du har rett. Tommy T startet der. Tommy T, ja. Han har ikke kommet noe lenger.
Han er like lang som oss, han. Han er ja. Han har holdt på 15 år, da. Han er det. 16. Ok, vi skal snart få møte Billy Nude, eller skal vi få møte han, eller hvordan er det egentlig, Bjørn? Bare for å høre opptak av gamle sanger, men han kom jo egentlig fra England, Newcastle. Med ja, der er navnet Nude, ikke naken. Der er navnet Billy egentlig også. Ok. Ja. Jeg vet ikke William eller noe sånt. Det vet ikke jeg. Eller nei. William, da, som det virkelig var det. Men han emigrerte for mange år siden til Stavanger og fikk seg jobb der i oljebransjen. Oi, det er jo veldig lukkende. Men der jobber de jo, ikke sant, noen uker på plattform og noen uker hjemme. Turnus. Ja, turnus heter det, takk. Og da han var hjemme, så praktiserte han på sin banjo og skrev sånn skrev tekster selv også, som han fremførte. Det er jo mange, altså mange soldater som har jo navn på våpenet sitt. Og mange gitarrister har navn på liksom, gitaren sin. Hva het banjoen til Billy Nude? Han selv hadde jo ikke satt navn på han, men den ble omtalt av publikum som djevelgitaren. Okay. For det var en sånn djevelens djevelens instrument. Det er de elektriske forskjellene, kanskje. Ja. Djevel er det man kan tillate seg å si på radio, mens djevel er litt styggere. Så det er djevelgitaren. Ja. Ja, det er som å si faen. Ja. Ja. Ok, Billy Nude altså skal du få lære mer om etter at vi har hørt Big Bang og deres melodi Swedish Television. Så er det mulig da å sende inn flere tips og triks. 1987, kodord er resepsjon. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Billy emigrerer til Stavanger og skaffer seg dagsyssle i oljerørsla. Syssla honom Billy var smuldret opp i 2 veker på oljeverksemdsinstallasjon og 2 veker hjemme hos seg selv på land. I de uverksamme vekene praktiserer Billy på djevelgitaren sin, eller banjoen som nokre kaller honom. Billy var heller ikke snøvere enn at honom sommetider breka ut en selvkneppet tekststubb i ned og nu. Jeg holder kjeften, slutt å prate. Du har en filler som har det på naken. Akkurat den digre baken. Øl i inde møning. Har du sett den i på saken? Du har vel ikke sett på maken. Du kan kile den litt på staken. Øl i inde møning. Ta sin tikk, tøsen tukk. Djevelgitaren var ikke det eneste instrumentet Billy Nude eikde. Honom var også hjemme til Vera med en vurdelig storleik av et instrument mellom lårføtene. Folkesnakke, eller talagrauten mellom sidesanne, ville heve det til at Billy sitt medfødde instrument var av en slik storleik at honom så seg nødt til at teipe den medfødde bak arslet på ryggen for at i det hele teket heve mulighet til at traktere djevelgitaren på et folkelekt og normalt sett. Hei på det på du på noen 1, 2, 3, ja. Nei, nei, du må ikke klare inn en busk eller 3. Du må faen få en smekk på en kvest. Du kan ikke kjenne det balla eller rumpe. Til sist, øl in the morning, det får ding-dang-do-da. Nei, nei, du må ha det helst å gjøre selv, den med hånda. Tusen takk, tusen takk. Ja, dette var Bob Hund med deres tinnitus i hjertet. Og kan jeg nok samisk til å gjøre om dette bandnavnet til et enda kulere bandnavn? Kan du så mye samisk? Altså, jeg kan så mye samisk at jeg vet at Oro Jeska Bjerne betyr vær stille hund. Så det kan dette bli Bob Bjerne. Ja, du. Kan du det? Ja, det må jo. Er det Oro Jeska Bob Bjerne? Ja. Er det litt ordentlig? Ja, jeg synes det er ordentlig. Det er litt sånn, altså, tankene mine bare vandrer noen ganger. Ja, fantastisk. Og så tenker jeg på sånne ting. Så er det de sprøeste ting som kommer tilbake igjen. Ja, ja. Det er sikkert derfor jeg får såpass godt betalt for å sitte her på lufta og fylle sendetid som Hva kaller du selv her? Jeg kaller det å være selvlært. Jeg er selvlært. Det å lære bare ut fra en låttitel, og sakte men sikkert så dukker det opp nye samiske ord. Til slutt så kan du hele det samiske språk. Selv om det er helt meningsløst å bære på den kunnskapen. Jeg trenger ikke det. Kyrre Holm Johansen, Marte Stokstad, Håvard Lilleheie. Mina. Ja. Kanskje ikke Mina, da. Altså, folk som får sparken fra en kanal, de kan ikke nevnes. Husk på at hvis hun ikke hadde oppført seg som en hurpe, så hadde ikke vi sittet her i dag. Nei, så vi skal takke henne for at hun oppførte seg som en hurpe. Nå jobber hun i 5. En hurpe der nå? Ja, hun er en hurpe rundt forskjellige kanaler. Ja, riktig. Ja. Men hun, altså, hun har jo kommet seg på TV da, og det er jo det alle i radio drømmer om. Det er kult. Ja. Are Odin.
Eller, ja, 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 særlig Odin da. Særlig Odin er jo her fortsatt. Ja, så han kan komme til lenger enn oss, eller Tommy Tid. Nei. Ok, vi skal til tips og triks spalten. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, det gjør jo hverdagen mye enklere. Ja. Hele greia liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na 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 na. Det er bra tips altså. Na na na. Tips og triks. Jeg har et knalltips her ifra Ståle Kapyl. Du går rett på det, Bjørte. Yes, det gjør jeg. Og... Hodetype. Ja, jo takk. I hvert fall, jeg er sånn, når jeg går på byen en lørdagskveld eller fredagskveld, hvis det er klin edru. Eller tirsdagskveld. Ja, det kan være det, og litt sent. Da, hvis det er klin edru, eller klin edru, ja, så kan, synes jeg det er litt skummelt. Men, ah, ja. Ja, det er derfor du tar deg alltid en klunk av den Koskenkorva-flaska du har bak den jukapalmen, før du går ut. Det vil i hvert fall jeg anbefale som fyrer. Riktig. Ellers kan du gjøre som Ståle Krapphul sier, kjøp deg en gul og mørkeblå alvarsjakke på Europris eller en seilerbutikk. Med en slik jakke så tror folk at du er natteravn, og da vil du få gå i fred. Ja, så da får du det råe natteravn-image, som jo, altså, jeg vet jo at natteravn-gutta, altså de herrene som er natteravner, de får utrolig mye tilbud om å bli med jenter hjem og sånn, fordi de synes at det er så sexy. Ja, jeg så faktisk en reklameplakat for natteravnene, og et av argumentene for å bli natteravn var et argument jeg aldri har vært borte tidligere, men det sto altså økt sosial samvittighet. Ja. Og da tenkte jeg, det er vel det samme som karmapoeng, mer eller mindre. Ja, men jeg synes det var et veldig godt argument. Kanskje det som gjorde at jeg nesten ble natteravn, jeg ville aldri bli natteravn. Kan jeg ikke heller sette inn 200 kroner på natteravnenes bankkonto, sånn at jeg orker ikke gå rundt og gjøre meg upopulær i Oslos gater? Sånn at de kan tjene godt. Hvis en natteravn tjener 500-600 000, så synes jeg det er helt kong. De tjener ikke noe. Jo, nei, men de burde gjøre det, så vi kan sette inn penger på den kontoen. Men jeg er litt redd for å sette inn penger på den kontoen, for jeg vil at pengene skal gå uavkortet direkte til natteravnsarbeid og ikke bort i sånn administrasjonskostnader og sånne ting. Ja. Papirpenger. Nei, for fordi at jeg vil at pengene mine skal brukes så bra som mulig. Er det gjør den på noen måte? Ja, hva slags humor, hva slags humor er dette? Nei, slutt nå, gutter. Ja, ok, men hvis du er redd for å bli banket på byen, så kan du kjøpe deg denne natteravnlignende jakken på for eksempel Europris da. Ja, det er tipset. Så kan du kjøpe deg en luftpistol, og så bare sikte på de som eventuelt da skulle volde deg smerte, og så trekker de seg sagt tilbake. Lever du på denne planeten? Jeg lever vel i Ville Vesten, sånn som jeg alltid har drømt om, hvertfall. Gjort, hvertfall i Vesten. Da tar du et tips eller triks, Tore. Ja, jeg skal ta et som jeg tror er, om jeg får si det selv, jeg tror det er et jævla bra tips. Okay. Og jeg tror det fungerer, jeg har aldri hørt om det tidligere. Men det er fra Jon Kanon. Hei, Jon Kanon. Og han skriver, mistet mobilen din i vannet? Spørsmålet. Jeg har mistet mobilen min i oppvaskvannet, som jeg i tillegg hadde krydret med grillkrydder, og det gjorde bare at strømmen ledet enda bedre i det vannet. Oh, ja. Og han sier da at hvis dette har skjedd, så tar du ut batteriet og legger hele telefonen, ja, i ris. Risen suger til seg fuktighet og vil dermed tørke mobilen din. Ja. Da vil jeg anbefale hurtigris, for da går det sikkert enda fortere. Nei, kjøss meg! Helle måne! Nå, altså, det må nesten jeg si hele måned, for det der var helt utrolig bra humor, Bjørte. Tusen takk. Ja, det der er nesten sånn at jeg må bare gå ut og bare lufte meg litt, for det synes jeg var så morsomt. Kan vi ta det med til Tønsberg også? Ja, jeg kan ta med en oppfølger. Det blir kanskje litt for vanskelig igjen, men hvis du bruker grøteris, så blir den neste telefonsamtalen du tar med den telefonen, vi bare blir altså grøtete. Men jeg vet ikke helt om det holder til Tønsberg. Jeg kan få et knips mens du får et stempel, Bjørte. Hjertelig takk. Det synes jeg var et godt tips, jeg. Jeg synes også. Jeg tar en her fra Hatchpark, jeg. Hei, Hatchpark. Hatchpark skriver her på, i en e-post til oss. Dersom du er plaget av at camelbacken din, eller camelpacken, som man skriver i parentes, plaget av camelbacken din, fryser til is om vinteren, ta den på maven, da tar det lenge tid før den fryser til. Rart, hva? Altså, ja, det vet du, det er rart, for er man så mye varmere på maven enn på ryggen? Ja, men du, jeg tror poenget til Hatchpark er at man må ha den innenfor jakken. Mm. Og dette her gjelder jo, altså hvis man beveger seg ute og har en vannflaske, og gjerne vil at det skal fortsette å være vann, så ta den på innsiden, ta den gjerne rett mot huden. Ja, men det vil jo holde med ryggen der, hvis du har den da rett mot huden på ryggen. Ha et reagensrør opp i rumpa, selvfølgelig går det sånn. Ja, hele 100 000 reagensrør, sånn at du slipper å tørste da senere på turen. Ja, så lurt. Jeg skal ta et her i fra Rune Pune. Hei, Rune. Tøff, født etter kunstferdig befruktning. Vi kjenner deg, Rune. Vi kjenner deg, hvem du er. Ja, da. Han, det er vel egentlig et tips og triks som skal til Juntafil dette her, men vi tar det med likevel. Han sier... ikke onaner med chilifingre. Ja, det er jeg så hjertens enig. Ja. Og jeg vil først og fremst si det til jenter. Mm. De burde i hvert fall ikke gjøre det, fordi... Altså, de kan ta skade av det.
ingen skjedeskadd, som jeg pleier å si når jeg... Jo, skjedeskadd. Ja, skjedeskadd i dette tilfellet. Ja. Og så vil jeg heller ikke anbefale å skifte kontaktlinser med chilifingre. Jeg vil tatt og dratt over med såpekvast først. Jeg vil ikke... Jeg vil ikke kontrollert prostataen min heller med chilifingre. Hvor ofte kontrollerer du prostataen din? Ikke så ofte som noen annerer eller skifter linser i hvert fall. Alt for sjelden, Tore. Da har du sjekket tennene, Steinar. Nå burde du sjekke prostata også, kanskje. Ja, vet du, kanskje jeg skal gjøre det. Ja. Vet du, kanskje jeg skal gjøre det hele gjengen. Men jeg, håper ikke legen har chilifingre, da. Nei, men altså, det er vel ikke... Vi snakker ikke om tynne røde fingre her, men vi snakker altså om at det er... Du har hakket chili med det. Jeg må bare si også at å prøve, og hvis du onanerer, så prøv å bruke hele hånda, ikke fingrene, selv om det også kan være spennende en gang hver hundrede gang du onanerer. Det fungerer heller ikke bra med ostepappfingre. Det fungerer vel? Hvorfor ikke det? Fordi du får ostepapp i skrittet, er det du mener? Ja. Det er derfor, altså. 1987 kode og resepsjon, hvis du har et enda smarte tips eller triks til oss her i radioresepsjonen. Dette er Døvne Boys. Radioresepsjonen. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Hele greia, liksom. Hva skal jeg begynne å gjøre? Det er bra tips, altså. Tips og triks. Ja, rau, rau. Og velkommen tilbake til Tips og Triks-spalten. Bjarte Paulus, ja, hei. Du sitter der og scroller, men finner du noen gode tips og triks? Ja, jeg har et kjempebra. Har du det? Har du lyst til å ta det nå? Ja, takk. Vær så god, Kjøstis. Det kommer fra Super-Even. Hei, Super-Even. Taco-pizza. Brun kjøttdeig på vanlig måte, men legg den ferdige kjøttdeig. Du ikke gjør det så fort. Oh, nei, okay. Ingen som har dårlig tid her. Ingen som har dårlig tid her. Ok, ok. Hei. Les sånn som du ville lest for nevøene dine når du leser Thomas Bader, for eksempel. Ja, men da har jeg noen ord som er veldig høye innimellom for å skremme. Vær så høy ord inne. Ja. Brun kjøttdeig på vanlig måte, men legg den ferdige kjøttdeien oppå pizzabrød! Sammen med mais, ost og andre ting du ønsker. Stek dette i ovnen i cirka 10 minutter. Hvorfor leser du Thomas Bader til nevøene dine på den måten? Jo, for når de ligger i sengen klart og skal de sove og sånne greier, så er det kjekkeste de vet. Når de blir skremt på det. Så rart, for det hater man som voksen. Da ler de seg ihjel. Ja, det burde du si til de at det kommer til å hate som voksen. Ja. Lær de det nå? Ja, lær de det. Ja. Ja, men det hørte som en utrolig kul oppskrift, Bjørte. Den skal jeg ta med meg videre, og så skal jeg se om jeg kommer til å lage noe sånt noe selv en gang. Jeg tror jeg kommer til å gjøre det selv en gang. Jeg kan komme med et litt ekstra tips der. I går så lagde jeg noe som ikke var så forbannet langt unna akkurat det der. Jeg tok noen gamle spagettirester og la det opp på noen tortillas og stekte det som en pizza med ost og det hele. Ja da, men også med spagetti eller med pasta da. Det gjør ingenting, det gjør det bare ekstra godt. Det lærte jeg av en pizzabaker jeg møtte i New York City en gang. The Big Apple? Det er riktig, og det er en vane jeg er glad for at jeg har lagt meg til. Jeg har lyst til å ta et kvinnetips her, fordi det er mange kvinner som hører på også, og de skriver litt lange mailer noen ganger, derfor kanskje vi dropper de, fordi de ikke klarer å få seg så i korthet, men uansett, her er det en mail fra Silje Haresen. Hei, Silje Haresen. Som mange jenter er klar over, kan det være vanskelig å få på seg en sports-BH i full fart før trening. For å være helt ærlig, jeg synes det virker vanskelig å ta på seg en vanlig BH, men drit i det, det er da ikke det det handler om. Nei, det handler om jentene, og ikke om oss, det Tore. Det blir mye klapp og babb, skriver Silje her. Mitt triks er da at du klær på deg sports-BH-en før du har tatt av deg den vanlige BH-en. Når du da har sports-BH-en over den vanlige BH-en, er det mye lettere å få alt på plass der det hører hjemme. Til slutt så åpner du bare BH-en bak med en hånd, drar ned stroppen fra skuldrene og tar ærmene ut gjennom stroppene. Til slutt drar du bare BH-en ut av sports-BH-en foran. Da sitter alt som det skal, og du er klar for trening! Ja, fantastisk. Jeg vil jo tro at det er vanskeligere, selvfølgelig, å få på seg sports-BH jo større djur man har. Ja. Og det er de for de med aller største djur, dette tipset først og fremst går til. Ja, så er du Andaltorp, så trenger du ikke sports-BH. Nei, bruker du ikke sports-BH, så vidt jeg har forstått. Nei, hun har så små... Jeg har aldri sett så små bufferer. Det er de minste brystene jeg noensinne har sett. Og hvis du ikke har sett brystene henne, så kan du se gymnasielærer Pedersen. Mm. Men ikke se den bare derfor, da. Se fordi det er en god filmatisering om dag. Skal du bare lese boka? Les boka, så ser jeg for deg. Se puppene. Ja, i hodet ditt, jo. Ja, sånn, ja, ok. Du tenker på det, vet du. Ja, det er klart. Jeg skal ta et tips her som kommer fra Anders, født i stjernetegnet Vekten. Hei, Anders. Han skriver, hvis man mister en tann, og dette er et tips som går til de aller mest mikroskopiske lytterne, altså i størrelse. Bittesmå lytter. De aller minste lytterne, som altså mister melketennene sine for så å få ordentlige tenner. Mm-hmm. For øvrig, bare et kort...
Kort kommentar til dere. Ikke puss tenner frem til du har mistet alle melketennene dine, for det ikke noe vits i. Du kommer til å miste det uansett. Okay. Så skriver Anders her, det lønner seg å henge tanna på en snor med en klype når du har mistet melketann, for da får man sedler i stedet for mynt i et vannglass. Det går ikke an å henge opp en krone, ikke sant? Du kan henge opp en krone. I hvert fall noen som... jeg tror de siste par årene så er det vel også kommet hull i kronestykken. Ja, men jeg tror bare at foreldre, når de ser at de har hengt opp, så vil de først bli charmert, og så vil de skjønne at det strider mot alle naturlover å henge opp mynter, så da kommer de til å henge opp en femtelapp med seg. Det minner med onkel Skrua, han pleide å henge opp sedlene sine på kles nå, han hadde vasket de. Ja, stemmer det. Hvitvasket de, eller bare vasket de? Som bare var. Jeg håper det var bare vanlig vasking. Altså. Ja, det var det helt sikkert. Jeg tar et tips her fra... skal jeg ta den fra Ida Industrimekaniker, eller skal jeg ta fra Head Oppmannen? Og ta det første du. Jeg tar fra Ida Industrimekaniker, jeg. Og hun skriver her, også jentetips da, og homofilitips, og for de som liker å barbere leggene av en eller annen grunn. Altså femitips. Femitips, ja. Hvis du barberer leggene når du har gåsehud, blir de fantastisk myke og glatte. Hilsen Ida, industrimekaniker. Så da går det an å se for eksempel Edvard Saksehånd, og så akkurat i det blir aller mest rørende, så barberer du leggene dine. Ja, det går an. Mm. Det går an. Er den så rørende? Den er rørende. Vet du, den er ganske rørende. Rørende, for han har jo sakser i stedet for fingre og hender. Hva med frihetens regn går det også an å se, men den er jævlig lang, så det tar lang tid før du får... Og du får ikke den samme rørende følelsen hvis du bare hopper rett til den rørende delen. Ja, det er jeg jo litt uenig i. Hvis du har sett filmen en gang, og så går du tilbake og hopper inn akkurat der, så kan du faktisk få den samme rørheten. Ja, når han skriker i kloakvannet der, da reiser det seg på min regler. Ja, men du tenker det. Når Edvard Saksson skal sjekke prostataen, det er ikke bra. Få en lærer eller voksen du stoler på til å sjekke prostataen, ikke la Edvard Saksson gjøre det. Ja, ikke la, i hvert fall ikke la en lærer du ikke stoler på gjøre det. Nei. For det er bare ute til rumpa di. Han er ikke lærer tilfelligvis, han Saksson. Han kan vel lære bort klippeteknikker, men utover det så er han ikke noe særlig til lærer. Jeg stopper deg, Bjørte, og meg selv der, jeg, Tore, og setter i gang Paperboys og deres megasingel, hvis det går an å si det, om dagen. Lonesome Traveler heter den, og du hører den i radioresepsjonen på NRK. P3, fram mot nyhetene. Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Eminem var det, We Made You, her i radioresepsjonen på NRK P3. Sexy begynner om en times tid til Selena som har nyhetene, men hun skulle sikkert ønske at klokka var 12, det ikke vet jeg. Nei, men det er jo, noen ganger så blir man sliten av programmer som varer i 2 timer, og gleder seg litt for mye til de som varer i 1 time, men det er mye mer behagelig det. Det er sant det, det er sant det. Se på P2 for eksempel, så varer bare alle programmene i mellom 10 og 15 minutter, og du får den fantastiske variasjonen som de har fått til. Ja, så jeg jobber jo, mange er det 700 stykker i P2. Nei, men jeg vet ikke om de skal følge den oppskriften ned, for hvis du ser på lyttertallene deres, altså... Det ser ikke bra ut, altså. Ja, men de, altså... At folk aksepterer at man har en kanal som ingen hører på, det der vil forandre seg når FRP kommer til makten til høsten. Nei, ikke si sånn da, for da... Nei, ikke si sånn. Var det trist det? Ja, men sånn er fakta. Vi holder på med tips og triksspalten. Det kommer inn ekstremt mye spennende og gøy. Vi har også, i tillegg til at vi har tips og triksspalte, en dansekonkurransegående. Ja. Og den hadde vel egentlig deadline i dag, den dansekonkurransen, men den fortsetter, for nå har vi fått inn et bidrag, faktisk. Ja, og det er ikke, altså... Folk trodde at vi ikke skulle få inn noe bidrag, og nå får de bare se da, hva at vi har fått inn et bidrag, vi. Ja, jeg holdt nesten på å bli en som ikke trodde vi skulle få inn noe bidrag. Ja, jeg var så sikker på det. Det var det, ja. Det er 3 jenter som har fantastisk dansoppvisning her, de kaller gruppen sin for land. Det er ganske spesielt. Jeg tror det er fordi de alle heter noe med land. Ja da, det skjønte jeg av presentasjonsvideoen, men de kaller seg altså land. Stemmer. Du kan se denne dansevideoen hvis du går inn på nrk.no/rr, eller som et tips som kom inn her sier, du kan bare gå opp i adressefeltet på nettleseren din, bare skriver du radioresepsjonen, så kommer du til radioresepsjonens nettside. Ja, er det kønn? Det er ikke kødd, nei. Jeg prøvde det. Og så var det noen andre også som kom med tips her. Det var hvis du skal på do, og skal skikkelig på nummer 2, og du vet at du blir der en stund, ta med deg laptopen og ha den på fanget, og så gå inn på radioresepsjonen sin nettsider, og scroll nedover oppover. Jeg synes det er litt ekkelt, da. Ja, hvis det er din egen laptop, så er det greit.
Ja vel. Ja, jeg vet ikke. Du tar ikke med, tar ikke med deg andre sin laptop. Men det kan være datalaptopen, vet du. Så hvis du sier det, så er det noen som tar med din datalaptop. Så tenker jeg på jobb-laptop. Ja. Den skal jo sirkulere i bedriften, og det er litt ekkelt å sitte på do med den, synes jeg, hvis andre skal ha den etter deg. Har du noen gang prøvd å sitte på do med en laptop, Bjørte? Nei, jeg har ikke prøvd det, men... Har du så rette ben når du sitter på do? Nei, jeg rekker ikke, jeg klarer, jeg har så korte ben at jeg får det ikke ut liksom i 90 grader. Jeg dingler med bein nå. Ja. 1987, kodoresepsjon. Strekker vi oss ikke på radioen? Skal slutte å strekke meg. 1987, kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no hvis du har tips eller triks. Det er siste mulighet nå, denne onsdagen. Bjørte, vil du si det? Ja, jeg har bare så lyst til å spørre meg spørsmål om mixen som jeg har laget i, til dagens stavmix. Ja, du vil drøppe det allerede nå, ja. Spør litt hvor jeg har fått tak i det. Hvor har du fått sånn... tak i ingrediensene, Bjørte? I byssa. Alle tre? Alle tre. Ja, okay. Fantastisk. Da får du Lily Allen med Fuck You. Dette er Petre. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, det gjør jo hverdagen mye enklere. Ja. Hele greia liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na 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 ra. Na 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 ra. Det er bra tips altså. Na na na. Tips og triks. Ja, veldig, veldig høy kvalitet og høyt nivå på tips og triks i dag. Ja. Og Tore, du er klar som deg nå? Ja, det er jeg. Jeg skal ta et tips her som har kommet inn fra en som kaller seg for Helmer. Man vet jo ikke med sikkerhet at vedkommende heter nettopp det, men det er det alter ego er i dette tilfellet. Hei, Helmer. Hei. Helmer sier, hvis du er gått tom for øyedråper og blir tørr i øynene, ja, det skjer den aller beste av oss. Så sier Helmer at du kan rive ut noen nesehår, så får du naturlig tårevæske til øynene. Ja! Og kanskje det som er enda bedre enn å rive de helt ut, er å rive de så hardt og fort at de nesten går løs, slipper løs da i innvortes neseskinnet. Og så slipper du igjen, for det er nesten mer ubehagelig. At du bare på bristepunktet liksom, til selve nesehåret. Ja! Da skal du være ganske flink for å få det til. Ja, men du lærer så lenge du lever, vet du. Ja, det gjør du. Ja, det er sant. Ja, og spesielt du, Bjørte. Du har lært mer enn det vi har. Ja. Nei, jeg kan jo mer enn det vi kan, selvfølgelig. Jeg skal ta en tips fra Granjo. Hei, Granjo. Hallo. Hvis dere har et møkkete saueskinn. Ja, det har jeg faktisk. Tenk forfatteren her, i parentes. Vet du hva, jeg har et møkkete saueskinn. Jeg måtte bare tenke litt etter. To av tre har et møkkete saueskinn. Du har ikke et møkkete saueskinn? Men jeg har et møkkete sånn skinn, jeg tror det er noe sånn, det er kuskinn. Ok. Det møkkete kuskinn. Ja. Da kan du vaske det med hundesjampo, da blir det rent. Det var sånn på. Og det synes jeg var kjempebra. Men det finnes ikke ku- eller sauesjampo da? Det burde jo nesten... Kanskje det finnes kusjampo, det er for alt det, jeg vet. Kusjampo? Du tror heller at det finnes kusjampo enn sauersjampo? Jeg heller mot sauersjampo. Jeg synes, og dette vet jeg ikke noe, men det er jo rart at ikke altså, alle husdyrene, i hvert fall her i Norge, har sin egen sjampo. Ja, det synes jeg jo. Det synes jeg er bare sammen. Ja, ikke sant? Ja, nei, men det var lurt det der. Mm. Tusen takk. altså, du får ikke kredd for det. Jeg kan ta et annet tips her, hvis det er ønskelig. Ja, det er ganske, ganske sti... Altså, det er for en som heter Stian Hydal. Han er 24 år. Hei, Hydal. Han skriver pizzatips. Skjær pizzaen opp i stykker når den nesten er ferdig, og ha på ekstra ost. Da vil osten smelte mellom stykkene, og lange ostetråder vil henge etter stykkene når det spises. Og dette er for å få da den reklamefeelingen av pizza, når man ser lekkere fotografier fra pizzamiljøet, og ser at man bare drar pizzaen ut av selve hovedpizzaen, og det henger lange tråder. Man koser seg glugg i hjel, for den beste tiden er jo den man tilbringer sammen med andre. Det kan bli gliss da, for sesselongen for eksempel, hvis du skal, ostescenene skal liksom slenge rundt omkring. Kjapt tips og triks, sleng et stretchlaken over hele sofaen, så kan du grise så mye du vil med pizzasen din. Ja, jeg synes det var litt gjønete tips, spør du meg da. Ja, men hvis du legger det på saueskinnet og spiser pizza på saueskinnet, du skal jo vaske det uansett nå med hundesjampo. Altså, når det nærmer seg vask for saueskinn, da kan du spise pizza med lange ostetråder på dette. Mm. For da skal du vaske det likevel med hundesjampo. Kan jeg komme med det er et semi-gjønete, men det fungerer. Da kan du også bruke det som laptopbord når du sitter på do og skal surfe. Åh, så koselig det hadde vært. Og så sitte på do, og så ha saueskinn over seg. Det har kjempevarmt og koselig ut. Ja, har du ikke varmekabler i selve ringen? Har du ikke? Hva sa du? Har du varmekabler i doringen? Det lov. Doringen. Jeg glemte å si do først, beklager det. Har du varmekabler i doringen? Jeg har ikke varmekabler i noen av ringene. Men går det an å få varmekabler i doringen?
Alt er mulig. Bortsett fra å helle 2 liter vann i en 1-liters beholder, var det en klok mann som sa det en gang. Jeg er ikke enig at det er så helt umulig. Okay. Du kan gjøre. Jeg har et... Ok, kult, kjør fyrløs. Det er fra Sten. Hei, Sten. Og han, han skriver, her kommer et latterlig lite tips, som sikkert ikke fortjener å bli kalt tips engang, men likevel, men jeg synes det var såpass godt. Hvis du skjærer bort det indre i agurken, altså den bløte kjernen, fra hver skive, så blir agurken mye bedre. Den føles sprøere, ikke så dvask. Tar litt ekstra tid, men det er verdt det. Du setter en liten ekstra spiss på sandwichen, eller hva man velger å lage. Mm. Dessuten er det akkurat plass til en bit fetaost inni denne lille ringen. Oi, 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 oi. Jeg vil bare si... Er det t-skjortetips? En enkel måte å gjøre det på er å kutte hele agurken på langs, og så tar du en skje og graver ut denne midterste delen, som jo egentlig er, som han sier, helt smakeløs. Og så kan du legge en halv banan. Gjør det samme med en banan, og legge den eller ned i den. Eller fylle den med sjokolade, pakke den inn i en aluminiumsfolie, og steke den i ovnen på 200 grader i 10 minutter. Etter primitiv mat. Primitiv mat, men med agurk i stedet for banan, som er det opprinnelige tipset. Ja, jeg må bare få lov til å ta et morsomt partytriks. Ja, det kommer fra Ronny Bogia. Hei, Ronny Bogia. Tips og triks. Fyll ørene til en kompis som ligger og sover med vaselin. Når han våkner, tror han har blitt døv. Og er det noe, det er ikke noe man heller vil enn at man får kompisene sine til å tro at de er døve, for det er jo, det er bare så morsomt. Ja, nå må jeg bare slenge på også der, at som jeg har nevnt tidligere i radioprogrammet, stapp en industristøvsuger opp i rumpa hans også. Det er kjempetomt. Jeg vil legge til og smør vaselin på øynene hans mens han sover, så tror han i hvert fall har fått tåkesyn. Det er ikke dum. Nei, det er ikke dum. Du likte ikke den, du steiler. Jeg digger den. Jeg likte ikke den, men jeg likte mye av det andre. Dette er Madrugal. Dette er T3. Empire of the Sun og Walking on a Dream. Hva har vi hørt før det, Tore? Jo, før det så hørte vi en sang som heter The Kids Are on High Street, ja, den, ja. Med storbandet Madrugada. Er det storbandet nå? Jeg har jo mange ganger noen sånne ekstra musikere med seg. Ja, de er litt sånn korkaktige folk. Ja, ja, og så er det et band som jeg ser for meg spille med kork nå. Nå har du kanskje lagt opp på. Men hvis kork? Nei, ikke kork. Hallo, kork vil aldri gi opp. Hvis kork hadde lagt opp, så hadde du hørt om det. For å si. Ja. Men hvis Madrugada kommer tilbake noen gang, altså har en sånn, hva heter det? Reunion? Reunion, ja. Så vil de nok spille med kork. Ja, det vil de. Ja. Men Steinar, du sa, Gavi, du har blitt minnet på det av noen lyttere. Du lovte noe i vår sending i går. Ja, du skulle fortelle, for du fortalte meg en så utrolig morsom nudistvits, som også hadde noen rasistiske elementer ved seg. Nei, egentlig ikke rasistisk. Nei, det er jo et kompliment, absolutt, men la oss få høre nå den nudistvitsen som du fortalte her. Jeg tror kanskje... Har du noe som er sånn velutstyrt? Ja, nok om det. Jeg tror kanskje det er første gang jeg forteller en vits her på P3, til tross for at jeg jobber her i 10 år. Ok, jeg er veldig dårlig til å fortelle vitser, og nå gjør jeg det. Nei, du klarer det. Kan ikke dere kommentere underveis? Jo, ja. Det er altså, vi befinner oss på en nudiststrand. Hvor da? La oss si Hobolulu. Nei, det er ikke Hobolulu. Det er humorist. Ja, ok, en helt hvilken som helst nudiststrand. Så da, så er det en far, eller to fedre der, og så er det deres to sønner. Ja vel. Ja, og den ene faren er hvit. Ja vel. Og den andre faren er svart. Okay, ja, okay. Ja, men det er greit. Dere er med fortsatt. Jeg tror vi vet hvor vi skal gå. Men så har de da hver sin sønn med seg, og han, de går langt fra hverandre, disse, altså far og sønn. Ja. Så viser det seg at han, sønnen til han hvite faren, han holder faren sin i tissen. Nei. For liksom at han ikke skal bli borte. Men ikke noe mer skitt enn at han... Nei, ikke noe mer skitt enn at han holder leieren liksom, leier da sin far i tissen. Ja, det må være lov. Det, altså, i noen miljøer så er det kanskje... I noen kulturer er det nok mer naturlig enn andre. Men når du hører sluttpoenget, så vil du skjønne hvorfor det blir så fryktelig morsomt da. Ja. Men så sier da han, gutten til hans svarte mann, altså, eller svarte gutten, så sier han pappa, kan ikke jeg holde deg i tissen også? Det ser så koselig ut. Vær så snill, kan ikke jeg holde tissen? Og faren sier, nei, vi kan ikke drive og holde på med sånt. Og så sier jo, dette, han er kritisk. Ja, litt kritisk, han sier, han er ikke vant til det grann. Fra en annen kultur. Ja. Og så sier ungen maser, jo, pappa, vær så snill, kan holde tissen. Og så sier han, ja, ok da, men hold deg nærheten.
Jeg ler mer og mer hver gang jeg hører den vitsen. Den var jo ikke dum, den var jo den er jo allreit. Jeg kunne selvfølgelig sagt svart kompliment, da. I stedet for å sagt svart mann kunne jeg sagt en fyr med veldig, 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 veldig lang tiss. Ja. Nei, det hadde ikke gått. Det, hadde det gått. Antydningens kunst, undertekst og så videre. Helt umulig. Helt umulig. Ja, ja. Vi skal snart ha stavmikser her i Radioresepsjonen. Bjarte har blandet sammen tre spennende ingredienser fra byssa. Jeg skjønner ikke at det kan være så spennende, men... Nei, hvor spennende? Nei, jeg sier ikke. Jeg sier ikke. Nei, jeg synes det er spennende. Du er så spennende, ja. Snart skal du også få møte vår felles søster Trude Sagen, Tore. Det er helt riktig. Før det igjen, Coldplay og deres nydelige Viva La Vida. Dette er Radioresepsjonen. Du hører på Radioresepsjonen på P3. Hallo, det er Tore her. Jaså, så du har tid til å prate med søsteren din, altså? Ja, hei Trude, hvordan går det? Nå er jeg så forbanna på deg som bare juling, skjønner du? Det går an for deg å pelle opp den telefonen og sende meg en melding eller ringe når du vet at jeg skal opereres. Ja, jeg visste ikke at du skulle opereres, jeg trodde. Hva er det vi snakker om her? Er det kreft, eller kul i brystet, eller svulst? Har det spredt seg? Er det livmorhalsen, eller hva? Nå fikk pipa en annen låt, ja. Fikk oppmerksomheten din nå. Ja, hva er det som feiler deg? Skikkelig, skikkelig inngrodd tånær nå, da. Ok, inngrodd tånær, ja. Det er ikke akkurat verdens verste lidelse, det, da. Ja, lokalbedøvelse og inngrep med skalpell og greier, det blir ikke noe dans på hverken roser eller andre blommor for hvitt vedkommende på mange herrens dager, Tore. Åja? Den er så inngrodd og vond, den neggeren, Tore, at jeg kastet inn på noen paralgin og skylte ned med en stikkspekk Smirnoff Ice. Det hjelper ikke mest, men det er klart, Smirnoff Ice er jo så godt at det hjelper. Men det blir jo så mye pant, vet du, Tore, og jeg er ikke noe utpreget panter akkurat. At de ikke lager Smirnoff Ice på halvannen liters flasker er meg en evig gåte, Tore, mann. Ja, det er kanskje ikke så godt når kulsyra forsvinner. Jeg synes det snart er det den er best, da, Tore. All kulsyra er ikke så bra for magen, vet du. Ja, du kan starte en sånn Facebook-gruppe eller noe sånt, da, vet du. Ja, skal jeg lite prøve å gjøre, Tore? Ja, når har du skunnet kniven, da? Skal jeg på Volva til 3-tida, da, så skal jeg prøve å få fikse et par andre ting i samme slengen. Tar en facelift i tilleggreiner med, fyller på litt saltvann i de ytreløpene og susser i indre, tenker jeg. De henger og slenger som ørelappa på lua til Oluf, vet du. Anbefaler ikke. Dra på året, jeg også, vet du. Gravitasjonskraften har en jævla negativ effekt på oss kvinner. Det hjelper ikke å vekse bikinilinja når salaten henger utenfor tangaen. Jeg skjønner, skjønner, skjønner. Hvordan går det med Ømer, da? Har du nok å holde fingrene i han, eller? Nei. Han ligger stort sett på sjeselongen og ser på Tyra Banks show. Han har klør seg på nøttene på dagtid, og så er det ut med kebabogna på kvelden. Da. Jeg vet ikke hva jeg ser i Tyrkia lenger, jeg, Tore. Han er ikke den kjekke, maskuline tyrkiske guden jeg en gang møtte i Alanya. Skal aldri ha tatt meg hit til Norge, vet du. Det er liksom så vanskelig å sende dem ut, da. Han har jo fått både oppholdsillatelse og arbeidsillatelse, og Gud vet hva. Ja, ja, samme det. Jeg finner nok på noe. Blir jeg for lei, så roper jeg bare, rape, rape, rape! Ja, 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 ja. Ta med noe kjøtt og kom bort i ettermiddag, så lager jeg tak over en lav sko. Pepsi Max, eller? Er du tankeløs, Tore? Jeg er glad, jeg, vet du. Ja, da, da. Se senere, da. Ja. Du er gutten min, du. Ja. Ha da. Ha da. Dette er Petre. Petre. Umulig kjærlighet. The Girl and the Robot. Det var Røykstopp sammen med Robin her i resepsjonen på Petre. Et par roboter og jenter som går overens, hvis man ikke tenker på robot i Terminator-forstand. Men jeg skal ikke gå lenger inn på det, eller dypere inn i den materien der, for å si det på den måten. Jeg ble litt nysgjerrig. Ja, jeg merker jeg ble dritnysgjerrig. Ja. Jeg tenker at det er målet, teknologien må vel på et eller annet tidspunkt komme så langt at det skal være mulig i hvert fall å kunne leve et fullendt forhold sammen med en robot. Ja, men droide vil i hvert fall gå på en eller annen måte. I fremtiden, så vil du se mer og mer av det grann der. Det er mange som eller det er en som har skrevet inn her. Jeg fortalte jo en vits i sted. Vet ikke om dere husker det? Jo, om jeg husker det, jeg husker som det var i sted. Ja, ganske morsom vits. Og så er det en som skriver her: idioter, dette er en vits Fridtjof Wilborn brukte i et program på TV 2. Det ble vel aldri sagt fra vår side at dette var selvkomponert og en urfremføring av denne vitsen? Det er nok ikke, men det altså, for noen store sko har vi laget Fridtjof Wilborns sko. Han begynte også i P3, var han ikke det? Nei, det gjorde han ikke. Noe sier meg at dette var en del av oppførselsmønstret som førte til at Fridtjof Wilborn ikke passet som hånd i handske i TV2-systemet. Det kan godt hende. Vi skal snart få smake på noe guffe som du har laget, Bjørte. Du har helt opp i to små kopper til oss der. Ja, jeg synes det ser ut som eggedosis. Ja, det er en blanding, altså, eller som de pleier å si i platebransjen, vaniljesaus møter vaffelrøre. Altså, det er en møterord jeg har utrettet at vi bruker i platebransjen. Hva er det for noe i blandingen?
Det er lov å prøve seg. Ja, det er lov å prøve seg. Det var ikke dumt. Ja, det var ikke dumt. Jeg sa politimann til meg en gang, det er lov å prøve seg sånn. Ja. Jeg sier at alle tre ingrediensene har handlet i bussa. Det er faktisk det jeg sa det i sted. Så utrolig spennende. Er det spennende skitt? Er det vondt? Er det ekkelt? Eller hva? Nei, det kan godt være at det ikke blir så fantastisk godt blandet sammen, fordi at ingen av disse ingrediensene skal vel på noe som helst tidspunkt blande sammen. Det kan tenkes at i et måltid... det vil være, kan være i samme måltid, ja, men kan kanskje være, noe er forrett, ja, noe er etterrett, eller dessert, som man kaller det også. Gav meg ingenting. Jeg fikk ikke noe hjelp ut av det. Nei, jeg synes ikke det er så dumt. Overhovedet mulig. For da vet jeg at jeg skal ikke finne tre ting som matcher her. Nei. Jeg skal ikke finne egg, mel og sukker, ikke sant? Uten at jeg har gjort det noen gang, så kan... Er det egg, mel og sukker? Nei, nei, det er det ikke. Nei. Det er ingen litt av de ingrediensene der. Ok, da vet du det. Så du ikke lover at hverken egg, mel eller sukker finnes i noen av de... Det kan finnes i noen av ingrediensene, men som rene produkter, nei. Vet du hva? Jeg hadde gjettet, i hvert fall mel og sukker hadde jeg gjettet. Ok, ja, nettopp. Så det var jo dumt da. Men før vi smaker på dagens guffe, så skal du få høre The Killers og For Reasons Unknown. Du hører på P3. Radioresepsjons stavmikser. Ha det, Bjørte. Ha det, ja. Da kan jeg gå ut, så jeg skrudde av PC-skjermen til Tore og Steinorg. Nei, jeg skal ikke juge om noe som helst. Så nå kan ikke de se på sine skjermer. Om du skulle sende inn hva jeg har i stavmikseren i dag, for jeg har blandet tre ingredienser som jeg har kjøpt i bussa, og jeg har blandet altså inn appelsinjuice, rekeost og banan. Banan, rekeost og appelsinjuice. Da roper jeg på to steiner. Kom inn! Jeg har sagt flere ganger at det ikke er nødvendig å skrike. Ok. For det ikke noe behagelig for lytterne å høre. Vi takket, altså vi rakk å takke nei til tyggegummi fra vår prosjektleder, Ann-Mari. Hadde den fra før. Skal vi se. Jeg lukter jo noe som er mye sterkere enn alt det andre. Og det jeg lukter veldig sterkt, det er fra kjøttverdenen. Åja, jeg er mer ikke fra den... Og du lurer! Du lurer! Du lurer! Lurer. Ja. Ikke lurer. Det var forsøk på luring. Ja. Gikk nesten rett hjem. Skal vi smake på at jeg greier skapet? Jeg tror faktisk det er noe... Ja. Kjøttaktig? Ja, noe kjøtt. Det lukter jeg da, Tore. Masse kjøtt. Men i sånn... Kyler du når du putter i kjeften? Ja. Ikke gjør sånn... Men du var ganske godt i greien her. Altså, det kunne vært en litt kjedelig dessert eller noe sånt. Hva kunne det være, sa du, Steine? En kjedelig dessert, sier jeg. En kjedelig dessert, ja. Men det er ikke sånn, satt litt på spissen, utenkelig at man kunne få noe kjøttfornemmelser av dette her. Kjøttfornemmelser. Du kan få kjøttfornemmelser, altså. Ja. Det var så syrlig at det hjelper. Så syrlig hadde jeg ikke forventet at det skulle være. Nei, ikke helt. Husker du det er syrlig også, Anne? Jo, Tore, jeg synes også det er syrlig. Over. Jeg har ikke peiling på dette her, altså. Men det er... Det er første gang jeg har laget... Jeg vet ikke om jeg sa det på luft, eller om jeg bare sa det til Tore Steiner, men at det er første gang jeg har laget denne mixen her, og ikke smakt på den selv. Ok. For pleier alltid å smake... Hvorfor ikke det? Jo, nei, jeg hadde ikke tid. Jeg var litt sent ute i dag. Åja, så du hadde ikke noe med ekkelhet å gjøre? Nei, det hadde du ikke. Jeg har to ingredienser så langt, så mangler jeg bare den siste, den viktigste. Syrlig som bare det, ja. Syrlig som bare det, ja. Men det blir kjedelig radio. Å, det blir kjedelig radio. Kjøttaktig. Masse kjøtt, tror jeg det er. Svin. Det er noe... Jeg klarer det. Nei, jeg synes det var jævlig godt. Takk skal du ha. Nå har jeg noen. Nei, jeg har noe, jeg også. Tore først. Ja. Nei, jeg sa feil. Jeg sa kjøtt. Det er ikke noen kjøttaktig greie. Jeg sa det bare på kødd. Jeg sa på kødd, jeg også. Kan ta... Tore, ja. Da legger vi fra oss pennene her. Ja. Jeg har... Det kjøttaktige som jeg ville frem til var banan. Ja. Og så er det syrlige jeg ville frem til, det er appelsinjuice. Ok. Og når jeg ikke kom på noe mer, så skrev jeg bare melk, på grunn av fargen. Og hva har du, Tore Steinar? Jeg har Tore. Nei, hva var det siste du hadde? Sorry. Melk, ja. Jeg har... Ja. Min gode gamle mann. Ja. Banan. Eggvitte og fløte. Hvor skal man få den eggvitten fra? Nå er jeg spent. Jeg vet ikke. Vi har en klar vinner. Nei, hvem er det? Jeg skal si hva som er hva ingrediensene, så skal, kan dere tenke dere hvem som vant. Ja. Ingrediensene er banan. Er det riktig? Check.
appelsinjuice. Oh my god. Og rekeost. Er det narsissisten som vi har med å gjøre her nå? Framstår jeg som usympatisk på radio, tror du? Muligens, men det er blitt en del av ditt image, det, Tore. Ja, men at jeg vant er det i hvert fall ikke noe tvil om. Nei, og det betyr at Steinar Putti-sagen skal skytes med yrkeskolemodus. Yippie! Om kun få minutter. Ja, fantastisk. Ja, små gleder, små mennesker. Eller om jeg trekker for små mennesker, små gleder. Ja. Vi skal høre YouTube med Magnificent. Det er en flott sang. Absolutt. Og jeg tar de skuddene, jeg. Ikke noe problem det. Jeg tar det som en herrebane, jeg. Det er proft. Ja. Ses da. Ja. Du hører på Radioresepsjonen på P3. Nei, jeg synker ikke helt inn hos meg, den sangen her. Den er ikke, den, kanskje jeg må gi den noen år før den liksom blir en U2-klassik. Ja, det er ikke Still I Haven't Found What I'm Still I Haven't Found What I'm Looking For. Det er ikke liksom den klassen. Nei, den her, altså, det hvem er det, hvilken sang er det de nye Halleluja-kammeratene synger? Eller Halleluja-kammeratene? Sier ikke de Boys of Summer med Don Henley? Nei. Ja, det er mulig de gjør det også, men de prøver å lage noe... Without You. Without You. With the without you. Oh, I can't live. Den burde vi synge på hovedet. Ja, jeg er ikke enig i det. Hva slags underholdningsverdi har den da? At vi skal Hallo! De gutta har tjent milliarder av kroner på å reise rundt og synge sammenlagt, Halleluja. Ja. Ikke sammenlagt. Hver for seg har de ikke tjent milliarder. Ikke sammenlagt, da. Ikke hver for seg, nei. Ja, det er ikke noe som jeg gleder meg mer enn å få lov å skyte deg så hardt jeg kan. Men dette imitasjonen av et ekte maskingevær, det er vel egentlig maskinpistol? Det er vel egentlig en parodi? MP5 betyr jo maskinpistol, vet du. Ja, det ligger jo i bokstavene der. Du står liksom som utgangsposisjonen til en sånn grease-dans. En byge er vel minimum 3 skudd, er det ikke det? Jeg tror det heter minimum. Kom igjen, gjør det! Nei, 1, 2, 3, 4, ja, det står 4, ja. Fantastisk, det er jo moro å se når det skjer. Ja, det... Man fryder seg jo, det er jo selvfølgelig trist å tenke på at man fryder seg over det, men det er moro altså når det pågår. Fuck ja. Men det er sånn jeg blir litt skremt, vil jeg synes det var så fascinerende å se folk bli skutt på ekte vis. Ja, i beinet, tror jeg. Ja, i beinet, ja, ok. Ja. Absolutt, men ikke sånn å bli skutt når magesekken ramler ut sånn. Jeg skjønner ikke, for det er noen som, folk som blir skutt for eksempel i magen. De er sånn, oh my god, I've been shot. Jeg tror det er vondere å bli skutt med en softgun enn å få at kula går inn i magen. Ja, det kan godt være det. Vet du hva, det tror jeg det er. Ok, vi skal starte runde av sendingen vår. Vi minner deg om vår dansekonkurranse, som det fortsatt er mulighet til å melde seg på. Gå inn på NRK.no. Masse som har meldt seg på så langt. Ja, faktisk. Vi har fått svar. Eller noen gutter, noen jenter. NRK.no/RR, og så kan du laste opp din videosnutt av din dansetrio. Fantastisk. Kan du være med oss til HV-festivalen for gratis HV-pass. Ja! Vi har også en podcast, last ned den også, nrk.no/podcast, eller gjør dette direkte fra iTunes. Vi skal høre Magnet og Gemma Hayes. Gemma. Det er litt av en ryppe det, altså. Lay, lady, lay. Etter og sexy, ha det bra. Ha det bra! Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen sted. På P3. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.